Topptur, kameratene! Guttatrøkk ankom hytta fredag kveld. Ekstremt klare for godt kameratskap og turglede. Taco stod på menyen. Gutta syntes det var digg. Resten av kvelden var preget av juging, skrøner og pils. Det var gøy. På lørdag spratt guttene opp før fuglene feis, for da var det topptur på menyen. Ny tester. Klart at det. Gnagsår etter 100 meter. Yes. Er god. Ser du på toppen? Jep. Toppen Nibby, 1741 meter over havet, ble besteget i strålende sol. Det er snø her! Snøen er her borte! Og med herlig slush på nedturen så ble dette en meget solid opplevelse. Vi har besteget. Ja. Det blir vært topp. Hva tenker du? Og nå er det pils. Woo! Mix. Hva er det? Kiting! Vi skal gå 20 minutter på hver dag bakken, så skal vi kite. Vurdering? Ja. Når hytta kom tilbake på hytta, så dro Eirik og Magnus på ny topptur. Men sier hun da, Eirik stakk for å kite. Erlend fulgte fjellvettregel nummer 9, ble derfor på hytta for å spare krefter. Den varte samtidig opp med nylig burgers til resten av gjengen var tilbake. Videre var det juging og akkurat på menyen. Erlend hadde spart krefter og leverte derfor et desidert desperatorskritt. Takk for lån av hytta. Sweet!